Jeg skal altså snakke om boken som forandret verden. Det er snakk om den store franske encyklopedien som ble gitt ut midt i opplysningstiden. Den ble utgitt i 17 bind med tekst og 11 bind med plansjer. Og det tok 20 år å fullføre dette verket. Det var ikke den første, men kanskje den største encyklopedien som inntil da hadde blitt utgift. For den ville samle all verdens kunnskap mellom 2 permer. For å endre den alminnelige måten å tenke på, som det ble sagt i forordet. For derigjennom også å kunne forandre verden. Og verket skulle være for alle. En annen viktig poeng med denne boken er måten det er organisert på. Det er organisert alfabetisk, som på mange måter likestiller ulike typer kunnskap. Dessuten så er det en rekke kryssreferanser som gjør at man kan lese fra en artikkel til en neste artikkel, som ikke nødvendigvis følger i alfabetisk rekkefølge, men som har en sammenheng. Et kuriøst eksempel, det er jo, hvis vi slår opp på artikkelen om kannibaler, menneskeetere, så vil man få hele sekvensen her om hva det er for noe, og på slutten så ser man henvisning til eukaristi. Og eukaristi er jo nattverden. Et annet aspekt ved dette verket er den plassen den vier til teknologisk kunnskap og praktisk kunnskap. Derfor så hadde de også en rekke bind med plansjer, fordi et blikk på en plansje sier mer enn 1000 ord, kan man også lese i forordet. En av de hovedplansjene her. Der har du den. Han skriver jo om hvordan denne maskinen fungerer. Det er strømpestrikkemaskinen, og han beskriver det helt ned i detalj. Og det sies da at Diderot løp rundt i Paris på de ulike verkstedene for å få forklart hvordan disse maskinene virket. Mottagelsen av encyklopedien vakte begeistring, men det skapte også forargelse, særlig kirken. Og det kan vi kanskje forstå ut ifra artikkelen om nattverd. Dessuten så ble jo verket beskyldt for plagiat, og det ble sensurert og sågar forbudt i løpet av utgivelsesperioden. Men også beskyttet. Ludvig XVs elskerinne, Madame de Pompadour, elsket verket, og det samme gjorde politimesteren i Paris. Dette verket det viser at kunnskap ikke er en statisk og uforanderlig størrelse, men kanskje snarere et relasjonelt begrep. Og hvordan man komponerer, hvordan man setter sammen kunnskapselementene er viktig. For kunnskap det er noe som ikke kan kontrolleres, men det er noe som bør få lov til å sirkulere. Derfor er det så viktig at Universitetet i Bergen har et slikt verk i hjertet av sin virksomhet her på Universitetsbiblioteket.